Der jeg bor, ser det sånn ut fra verandaen om vinteren. Og om sommeren ser det sånn ut. Der jeg bor er det kort vei til fjellet. Sånn så det ut på fjellet i august. Og enda litt lenger opp, bak der jeg bor, i november, så det sånn ut. På dette bildet er jeg på vei til byen. For jeg er så heldig at jeg kan komme til byen nesten utelukkende ved å gå gjennom skogen. Jeg liker både byen og skogen på hver sin måte, men i dag har jeg lyst til å si mest om byen. Det er mye som fascinerer meg med den, byen, og jeg har kommet frem til at det handler om menneskene. At det er så mange av dem at de er ute i byen, men at de også er inne i husene sine. Og at ingen på utsiden vet akkurat hva som foregår inne i husene. Byen er både åpen og lukket, og den storbyens ensomhet som Hamsun skildret for over 100 år siden, tror jeg fortsatt er aktuell. Noe av det jeg liker med byen er kulturinstitusjonene, biblioteket, kunstmuseene, teatret. Og alle de historiske bygningene som ligger spredd rundt omkring i byen. Men også atmosfæren i byen, stemningene, fargene på bygningene. Tårnene og husene som ser ut som om de er hentet ut ifra en annen tid, eller ifra et eventyr. Noe av det jeg liker med byen er dette, at du alltid kan finne en ny måte å se den på, en ny vinkel å forstå den utifra. Bakgårdene fascinerer meg. Igjen er det dette med å være innenfor eller utenfor. Og så liker jeg det at du noen ganger snubler over helt nye deler av byen som du ikke visste at fantes. For meg representerer byen handling, aktivitet, historier, dramatikk. På disse bildene er jeg på utsiden, og jeg aner ikke hva som skjer inne i bygningene. Hvem holdt for eksempel til i dette bygget for 50 år siden? Og hva vil foregå her om 50 nye år, hvis bygget ikke da for lengst er revet?